Da er vi inne i tema som er litt av kjernen av pristeori. Så husker dere fra forrige gang at vi var inne i kostnadsriktig prising. Og vi lærte oss oppsummert hovedtrinnene i et effektivt fungerende transportmarked, så er alltid pris lik korttidsmarginalkost. Og riktig kapasitet er alltid dimensjonert sånn at kapasiteten skal være sånn at i kapasitetstoppen så skal pris være lik langtidsmarginalkost, sånn at du da har likevekt på lang sikt med akkurat på marginen i markedet og dekke også kapasitetskostnadene. Så var vi inne på pristeorien, peak load pricing, at når det er transportmarkeder med variabel trafikk, peak og off-peak, så skal off-peak-trafikken prises lik korttidsmarginalkost, og så skal alle kapasitetskostnadene legges på peak-trafikken, det som er rushtidstrafikken eller toppbelastningstrafikken, den trafikken som er kapasitetsdimensjonerende. I kostnadsriktig prising så skal den bære de fulle og hele kapasitetskostnadene, og off-peak skal du bare prise lik korttidsmarginalkost uten å gjøre off-peak-trafikken ansvarlig for kapasitetskostnadene, for da er det ledig kapasitet. Det er tre grunntrinn i pristeorien. Det ene korttidsmarginalkost, det andre kapasitetsdimensjonering, og det tredje peak load problematikk. Dette er viktige ting i transportfaget. Forrige gang så gikk vi da videre, når vi da hadde sett på kostnadsriktig prising og alle avvik fra kostnadsriktig prising gir et samfunnsøkonomisk tap. All regulering av transportmarked handler om å presse frem konkurranse for å få markedslignende tilstander som tilsvarer grunntrinnene på kostnadsriktig prising. Det er konkurransepolitikken, og så er også grunnregelen at offentlig prising av transport skal også reflektere samfunnsøkonomisk riktig prising i forhold til kostnadsriktig prising. De tre grunntrinnene. Alle kan de grunntrinnene fra transportlitteraturen. Og all deregulering i transportmarkedene, det handler om å bevege seg mot mest mulig samfunnsøkonomisk riktig prising og riktig kapasitet for å maksimere samfunnets velferd fra transportmarkedet. All deregulering drives av dette fenomenet. Så gikk jeg over til å reflektere over prisdifferensiering, som er et fenomen vi ser rundt oss i transportmarkedet. Det betyr at prisdiskriminert differensiering, det er transportørenes forsøk på å øke inntektene i segment med høy betalingsvillighet, fylle opp ledig kapasitet hvor betalingsvilligheten er lav, men fortsatt høyere enn marginalkost. Bedriftene henter høyere profitt på bekostning av konsumentoverskudd, og så viste det da perfekt prisdiskriminering. Da høstes hele konsumentoverskuddet, jamfør det som var figur 15 i neste figur. Den var vi også innom sist. Hva monopolisten gjør, hva frikonkurransen gjør, og hva vi får til med perfekt prisdiskriminering. I frikonkurranse så kommer vi i punkt F. For monopolisten så kommer vi i punktet C.
bedriver vi perfekt prisdiskriminering, at det er nok informasjon til å segmentere markedet i alle disse 8 segmentene, så tar du pris 9 i delmarked 1, pris 8 i delmarked 2, pris 7 i delmarked 3, og så videre nedover, helt til du kommer ned til 2 i prissegment 8. Det du da oppnår med perfekt prisdiskriminering, at alle gruppene betaler i forhold til sin maksimale betalingsvillighet, det er at produsenten som kan bedrive denne form for prisdiskriminering, høster det fulle og hele konsumentoverskuddet. Konsumentoverskuddet er DFA. Ja. Det er 8 ganger 8 delt på 2. En oppgave her ville sagt, hva er konsumentoverskuddet for den bedriften som går fra å være monopolist til å drive perfekt prisdiskriminering? For denne monopolisten så er profitten som monopolist er 4 ganger 4 delt på 2. Nei, 4 ganger 4 er 16. Som monopolist så er høsten 16. Ser alle det? Prisen er 6. Marginal- og gjennomsnittskostnader er 2. 6 minus 2. Per enhet 4. Så selger de 4 enheter. Så høster du da profitten tilsvarende ROI. 4 ganger 4 er 16. Og så kommer neste spørsmål. Dersom den driver perfekt prisdiskriminering, hva er da profitten? Og tilnærmet så er det trekanten DFA, 8 ganger 8 delt på 2. Ja. Da høster bedriften hele konsumentoverskuddet. Ja. Dette er også typisk eksamenstoff. Ja. Da får dere en linær funksjon, så får dere da spesifisert kostnadsstruktur. Så er første spørsmål, hva er løsningen i fri konkurranse? Så sier de alle hodene til transportøkonomene, det er pris lik marginalkost. Alle konkurrerer helt ned til marginalkost. Da har de ingen ren profitt. Og de produserer da i punktet 8. Så får bedriften lov til å slå seg sammen. Alle enhetene organiserer seg og blir som en aktør, maksimerer profitten. Da gjør de alltid det at marginalinntekt er lik marginalkost. Marginalinntekt, det er twice as deep, 10 minus 2x. Der hvor den twice as deep marginalinntektskurven skjærer marginal- og gjennomsnittskostnadskurven i 2, det er i punktet E, volym 4. Da er med volym 4 i markedet, så er betalingsvilligheten 6. Og profitten er da 16. Konsumentoverskuddet, 4 ganger 4 er 16, delt på 2. Ja. Konsumentoverskuddet i monopoltilfellet, 4 ganger 4 er 16, delt på 2. Så spør han ofte videre, hva er da tapet i konsumentoverskudd ved å gå fra fri konkurranseløsning til monopolist? Da sier de tikk, tikk, tikk hos alle transportøkonomene. Det er 4 ganger 4 delt på 2. Det er arealet EFC. EFC. Det er dødvekstapet, som er konsumenttapet ved å prise med markedsmakt. Så kommer det nye, og det er, hvis det var informasjon nok til å drive perfekt prisdiskriminering, hva blir da profitten, og hva blir konsumentoverskuddet? Da er det snudd opp ned. I fri konkurranse var profitten liten null, og konsumentoverskuddet
hva, ikke sant, 8 ganger 8 delt på 2. Nå er profitten plutselig 8 ganger 8 delt på 2, trekanten DFA, og konsumentoverskuddet er 0. Så perfekt prisdiskriminering, det er da å snu på flisa, hvor produsenten skaffer seg så mye informasjon om markedet at den høster maksimal betalingsvillighet i alle segmentene og henter inn konsumentoverskuddet og produserer akkurat like mye som i frikonkurranse, men henter profitten fra konsumentene og oppnår den maksimale profitten det er mulig å høste i dette markedet. Da må du ha nok informasjon til å segmentere i delmarkedene og høste maksimal betalingsvillighet. Det er det ingen produsenter som klarer å skaffe seg. Det er i praksis ikke mulig å klare å prisdiskriminere perfekt, og derved så klarer de ikke å høste ved prisdiskriminering hele konsumentoverskuddet. Og så utvikles andre tilnærminger for å prøve å komme så nær dette som mulig. Gjett om Norwegian ønsker å gjøre akkurat sånn at den kunne prise hver og en opp til smertegrensen, og den siste som reiser fyller den siste setet, dekker akkurat gjennomsnittskostnadene. Da ville Norwegian høste DFA. Men det de gjør med sin innsikt, det er å bruke unike måter å differensiere på for å komme så langt som rådende informasjon gir deg til å høste mer profitt på bekostning av konsumentene. Ok? Det er ett stort tema i transportlitteratur. Dette kalles også første grads prisdiskriminering. Ja? Perfekt prisdiskriminering kalles første grads prisdiskriminering. Neste. Der var vi sist. Når tid er det vi driver prisdiskriminering? Dette får dere i den neste gruppeoppgaven. Da skal første spørsmål være: hva er forutsetningene for at produsentene skal drive prisdiskriminering i transportmarkedet? Det er da første spørsmål i gruppeoppgave 4. Følg med. Poeng nummer 1. I en ren frikonkurranseløsning, da har ikke produsenten makt til å drive prisdiskriminering. Da drives alle til å følge prisregelen at du konkurrerer vekk markedsmakt. Prisene oppleves som utenfra gitt, og konkurransen driver det hen til pris er lik marginalkost. Da har du ikke grunnlag for prisdiskriminering. Så det betyr at den første forutsetningen, det er at for å drive prisdiskriminering, så må du i en eller annen forstand ha markedsmakt utover en rent frikonkurranseløsning. Ja? Så det er første betingelse. Du må ha grader av markedsmakt. Så har vi lært at all beskrivelse av markedsmakt, det følger den såkalte markup-formelen. Prosentvis avvik fra marginalkostnadsprising. P minus marginalkost delt på P. Når den er større enn 0, så avviker du fra marginalkost. Og jo mer du avviker, jo mer markedsmakt har du, jo mer prisdiskriminerer du. Så prisdiskriminering er også i forhold til faktiske marginalkostnader i det gjeldende segment.
Så med en gang dere hører begrepet prisdiskriminering, så ser dere for dere formelen på markedsmakt, avvik fra marginalkostnadsprising, P minus C delt på P. Der står C, lille C, for marginalkost i denne formelen. Lille C er da marginalkost. Når den er større enn 0, da avviker du fra marginalkost, og for å gjøre det, så må du ha markedsmakt. I et rent konkurransemarked, så er pris lik marginalkost, og da er markup-formelen lik 0. Så det er den første. Det neste kulepunktet, som jeg da får i gruppeoppgavene, det må være mulig å identifisere ulike segmenter med ulik betalingsvillighet eller ulik priselastisitet. Enten så må du kunne identifisere det som identifiserbare grupper, ja, forretningsreisende, studenter, barn, militære. Da identifiserer du de, og den eneste grunnen til å identifisere gruppene, det er hvis du har mistanke om at priselastisiteten er forskjellig. Er priselastisiteten lik i alle segmentene, så bedrives ingen prisdifferensiering. Har du den samme priselastisiteten i alle segmenter, det er like prisfølsomt i alle delmarkedene, da faller grunnlaget for prisdifferensiering ut. Så det som gir grunnlag for prisdifferensiering, det er at gruppene har forskjellig betalingsvillighet, skråstrek, forskjellig priselastisitet. Og uten da å kunne segmentere, skille gruppene, finne segmentene, styre det inn, og styre deg dit hen at du finner den gruppen med lav priselastisitet. Hva tror du du gjør med den gruppen? Der hvor priselastisiteten, prisfølsomheten er lav, der relativt sett bruker du markedsmakten til å øke prisen. Der hvor priselastisiteten er høy, der vet du at hvis du der prøver å øke prisen, så mister du mange passasjerer. Så der relativt sett priser du lavere. Så grunnlaget for prisdifferensiering, det er finn segmentene med høyest betalingsvillighet, der hvor priselastisiteten, tallverdi er lav, der hvor de tåler høye priser, der drar du til forretningsreisen. Der hvor priselastigheten er lav, jeg reiser bare hvis det er veldig billig. Priselastigheten er sånn at priser du opp der, så mister du alle passasjerene. Der priser du relativt sett lavere. Og da er det to måter som vi kommer til i neste plansje å identifisere segmentene på. Enten gjør du det med å peke på og differensiere etter ulike grupper, eller så gjør du det med det som er selvseleksjon. Du gir alle muligheten til å betale samme pris, men så velger de ulike delmarkedene forskjellig prisløsning fordi at de avslører sin egen elastisitet gjennom atferd. Alle vet teknikken
til flyselskapene med å starte billettsalget 4-5 måneder før til flightene, så vet dere at er dere ute tidlig, søker på nett, binder dere opp slik at dere vet at dere skal reise, så får dere billig billettene. Gradvis frem mot avgang så øker prisen. De flyselskapene som er gode og bruker avanserte modeller, de følger da med i hvor mange bestillinger som kommer på hver flight. Så er det en prognose på forventet antall passasjerer ved avgang. Og hvis det er mange bestillinger tidlig, og tidligere års samme flight gir deg grunnlag til prognosen om at nå vil dette flyet bli helt fullt, da øker de prisen. Alle de som må reise, de er elastiske. Bestiller du flyet 5 dager før, så er det nesten alltid dyrt. Ja. Hvorfor det? På alle de flightene hvor det er booket inn relativt mange billetter før avgang, så dobler de gjerne prisen. Må du reise da, så koster det det dobbelte av og enda mer ofte enn ved bestilling 4 måneder før. Det er da en form for selvseleksjon. De mest elastiske bestiller først, og så kommer da de som må reise hvor elastisiteten er høy nærmere og nærmere avgang, og så skrur du prisen opp, og så fyller du opp setene med at alle passasjerene har litt forskjellig pris. Og så er det en del av denne prisdiskrimineringen har også med at du selger ulik kvalitet. Hvis du har høy elastisitet, så vet du at ok, jeg skal reise den 25. mai, og jeg er helt sikker på at jeg skal reise, men jeg må ha billig billett. Så kjøper du billig billett 25. mai, og så vet du at den får du ikke refundert. Hva gjør jeg? Hvis jeg plutselig får beskjed om at nå må jeg på et møte i Oslo, så kommer jeg ofte heseblesene 4 dager før, så bestiller jeg flybilletten, så sitter jeg der med en billett som koster 3 ganger din. Men samtidig så får jeg refundert den, så hvis det møtet da blir avlyst, så får jeg tilbake billetten. Så det legger de da inn en ekstra kvalitet, at den som betaler full pris har også full refusjon. Så kan de legge inn forskjellige refusjonsordninger. Det er da prisdiskriminering med selvseleksjon, et forsøk på at brukerne selv avslører om de har høy eller lav elastisitet. Og får de det til å virke, så er det sånn at da fyller seten opp med det at først så går de som må ha lav pris for å reise, og gradvis så kommer de som må reise på akkurat det flyet, og da har prisen steget så mye at du høster i forhold til betalingsvillighet til markedet. Så sitter alle på samme fly med forskjellig pris. Det er da kulepunkt nummer 2. Det ene på selvseleksjon, og det andre med å peke på grupper. Så er det tredje kulepunktet. Det er helt greit om å ha markedsmakt, så makroformen må være forskjellig fra segment til segment. Det andre, du må kunne identifisere ulike grupper med ulike elastisitet, for det som driver prisdiskriminering,
Det er forskjellig elasticitet i forskjellige segment. Det fjerde til tredje, det må være praktisk mulig uten å få lekkasjer mellom segment. Markedet lærer fort. Og hvis vi begynner da, jeg reiser ofte på mine reiser i Møreforskning, hvis jeg da sier på kontoret at jeg må helt sikkert på en reise på logistikk- og transportseminar i Oslo mandag den, ja, da skal jeg holde et foredrag, og så går jeg til kontoret og sier det kan du bestille tidlig, for jeg vet jeg skal på den reisen. Hva skjer da? Jeg skal uansett på reisen. Seminaret betaler for reisen min, ja, for jeg skal holde et foredrag, og jeg dritter hva det koster. Men hvis det likevel er sånn at jeg lærer meg til rutinene, bestill tidlig, for da ble jeg booket inn på det seminaret for 5 måneder siden, da sendte jeg et paper, ikke sant? Da vet jeg at jeg skal det, så går det, ja. Og hvis jeg da lærer, så bestiller jeg lavpris. Ja. Da får jeg lekkasjer mellom segmentene. Men hvis alle er litt slappe i fisken, og så tenker de, ok, jeg vet at de skal på det seminaret, men shit også, de dekker jo regningen. Jeg venter til like før, for de lærer seg til at det er nesten alltid noen seter igjen til alle de som må reise. Men det er alltid til grådig høye priser. Ja. Og hvis jeg da sitter og venter, da virker det. Da gidder jeg ikke. Da kommer jeg. Og så koster det, ikke sant? 1500 for en reise, eller 1700 tror jeg det meste. Fra Volde til Oslo. Mm. Så sitter du der. Det er en billett som koster 600. Mm. Så jeg nesten betalt 3 ganger så mye. Men så kan jeg lære. Mm. Så fortalte jeg forrige gang om det eksempelet, da jeg var pendler på BI, 4 år, eller 2 år da. 2 år i fullstilling, og 2 år i bistilling. Ja. Da når de hadde billige billetter, hvis det var inklusiv en helg, så hvis jeg reiste mandag til torsdag, så er det dyr billett, men reise er torsdag til mandag, så er det billig billett. Da bestiller jo alle billettene mine, sånn at det er torsdag til mandag, da inneholder du en søndag, da får jeg rabatt. Ingen av mine reiser var jo da utreise fred, utreise mandag og tilbake torsdag. Så da er det en måte å segmentere på. Etter hvis det er helg, så vil flyselskapet tenke, eller sant, de som betjener forretningsreisene, at forretningsreisene er oftest ikke over en helg. Og de tar ikke dagen. Så er det kulepunkt nummer 1, 2, 3, 4. Prisdifferensiering øker profitten, ofte på bekostning av konsumentoverskudd, sånn som vi så i den forrige figuren, og det påvirker inntektsfordelingen. Ja. Altså det blir dyrt for noen, og de som lærer seg gamet får billig billetten. Og til slutt så er det sånn at av og til så støter den typen prising litt mot aksept i markedet i forhold til eksterne virkninger og fordeling. Og det er for eksempel hvis vi vet at de som først reiser på jobb i Oslo som arbeidspendlere, hvis det er sånn at de er veldig lite elastiske, ja, så kan den nye direktøren i busselskapet si, aha, jeg husker forelesningen til Hervik, og elastisiteten under røsje, den er bare minus 0,3. Utenom røsje er 0,7. Ja,
da øker jeg prisen ordentlig under rushet. Så jeg drar til, dobler prisen, så koster bussen 50 kroner under rushet. Mens utenom rushet, elastisiteten er høy, der lærer det koste 10. Hva tror du Oslo-politikerne sier da? Glem den forelesningen. Glem den forelesningen. Fordi hos oss så har vi lav pris under rushet for å begrense køene. For vi tror med høy pris så vil flere gå over til å bruke bil. I alle fall vil flere kjøpe elbil, som også danner køer. Og jo høyere takster under rushet, jo mer kø. Og det skal vi lære i dag, er eksterne virkninger. Så du kan støte mot eksterne virkninger. Og så kan du støte mot fordeling. For da er det noen som sier at hvis de som skal på jobb, må betale 50 kroner, så finner noen ut at de som reiser med buss, i gjennomsnitt tjener mindre enn de som reiser med bil. Så finner de ut at da påvirker du inntektsfordelingen. Så kommer politikerne tilbake til den smarte nye transportøkonomen og sier, gå tilbake og gjør leksa di på nytt og kom tilbake med en ny prisstrategi. Så før du da går i gang, så må du da også kjenne hva det er aksept for i forhold til både å reflektere eksterne virkninger, miljøeffekter. Det er ikke bare kø, men det kan også være miljø. Priser du da høyt under rushet, enda flere tar bilen sin, svær dieselbil, så blir det enda mer forurensing i sentrum. Det er den første delen av gruppeoppgaven, som dere da drøfter gjennom til neste torsdag. Alle gruppene lager da et bittelite referat. Ja. Den har jeg sagt før, får dere neste torsdag. Den individuelle innleveringen, den får dere neste torsdag, så skal dere få 10 dager. Ok? Så nå til torsdag, så var det det som du sa nå, så skulle være for gruppa. Hæ? Det som du sa nå. Kan du gjenta det? Jeg skal legge det ut på nettet. Okay. Så dere skal få oppgaven på nettet. Så til neste gang, så besvarer dere en gruppeoppgave som går på prisdifferensiering. Og første spørsmål, det er å drøfte forutsetningene for at en faktisk da kan anvende prisdiskriminering i transportmarkedet. Det er alle de kule punktene jeg har gått gjennom nå. Og når jeg gir en sånn oppgave, så gir jeg deg et signal om at det er da i kjernen av det dere skal kunne. Alt det som er oppgaver, det jobber dere forferdelig grundig med, og dere som tar lett på det, angrer dere litt etterpå, for jeg definerer også litt av kjernen når dere er på gruppeoppgavene. Ok? Innleveringen kommer da neste torsdag. Så skal dere, for noen har også etterlyst, hva er det vi skal lese i med Kati? Da skal jeg da også, og det blir lagt ut, det er lagt ut nå, hva som er de sidene jeg har brukt i forelesningene mine fra McCarthy. Ja. Da kan dere velge å høre forelesningene grundig, lese lecture notes grundig. Da er det ikke så viktig å lese boka. Hvis dere kan forelesningene, kan lecture notes. Og dere som da er ambisiøse, dere gjør selvfølgelig begge deler. Så da har vi en liten arbeidsplan neste uke.
og gruppeinnlevering. Og så får dere den med McCarthy, som da er det jeg har forelest over. Dere har lov å spørre underveis hvis det er noe. Da går vi videre. Teoretisk perspektiv. I faglitteraturen på prisdiskriminering så er det tre måter å gjøre dette på. Første grads prisdifferensiering er det vi har kalt for perfekt prisdiskriminering, hvor en priser de ulike segmentene etter maksimal betalingsvillighet, som vist i figur 15. Annen grads prisdifferensiering, det er hvor konsumentene stilles overfor samme priser, som er dette med bestillingstidspunkt. Du har samme pris. Men så er det en form for selvseleksjon, med at de mest elastiske er mest bevisst på å velge tidlig. Og så fanger du de som må reise når du nærmer deg reisen, og da øker prisen. På 90-tallet så var en vanlig måte å prisdifferensiere på i flysektoren, det var hvis du møtte opp like før avgang og stilte deg i kø og var student, hadde studentbevis og sto i kø, da reiste du på sjanse. Og hvis det da var ledige plasser, så kom du med til lav pris. Er det noen som reiser på sjanse nå? Den er borte. Den er borte. Så det å reise på sjanse er nå erstattet av det at du får til selvseleksjon med denne tidsvariabelen. Starte tidlig, forsøke å identifisere de med lav betalingsvillighet, så fylle opp setene, så høster du de som må reise når du nærmer deg avgang. Det erstatter da den gamle systemet med å reise på sjanse. Tidligere, og jeg har opplevd det en del ganger, jeg vet ikke om dere opplever det nå, så kommer det en flyvertinne inn når du sitter i flyet, og så sier flyvertinnen: vi beklager, men dette flyet er overbooket. Er det noen her som kunne være villig til å stå over til neste flight, så får du kompensert flybilletten din pluss et måltid. Er det noen som har fått den? Er det noen som får den ofte? Er det noen som har tatt den? Da identifiserer du selvfølgelig de, er sant, som ikke har det så forferdelig travelt, og som ikke det er om å gjøre med akkurat det flyet. Og den som må reise, så står ved skranken og tripper og sier: jeg må med. Og så blir han sintere og sintere og sintere og sintere, står og freser foran skranken, ikke da, fordi han kom i siste liten. Så var det han som ikke kom på flyet, og han må på et viktig møte, ikke da. Da driver flyvertinnen selvfølgelig og byr opp. Så hvis du da, hvis alle da bare sitter, så må prisen gå opp. Så hvis du da tar en tøff en og sier at ok, jeg gjør det for en tusing, så er det et, ikke sant, et første bud. Sant? Og det ligger da også inn under
det å overbukke flyet, da tar du inn noen med høy betalingsvillighet, så har du flere passasjerer enn det du har plass til, og da regner du med at det er noen som ikke har det så dønn viktig å være der på et gitt tidspunkt, som er villig til å forlate flyet. Ja. Og det er en måte å differensiere på, hvor du også tjener penger. Da er det også en slags selvseleksjon, for da er det de som sitter i flyet, og de som reiser seg da, er de som er villige til, sant, å ta et senere flight. Og den som da kommer på, og som er overbukket, gjett om de har betalt full pris. For da overbukker du ikke flyet uten full pris. Og den som da har betalt 17 kroner, 1700, om du da går av flyet for 600, så har de likevel tjent penger. For den de overbukket med, hadde billetten 1700. Ja. Og du fikk bare 600 for å gå av, og kanskje et måltid. Tredje grads prisdifferensiering er det tredje kundepunktet. Hvor man deler ulike segmenter etter forskjell i priselasticitet. Denne figuren som kommer nå, den klarer nesten alle. Da begynner jeg med eksempel på hvis du er en monopolist og du er i to delmarkeder og du maksimerer profitten. Så husker dere at hvis du her har to delmarkeder og det ikke er noen lekkasje mellom dem, så vil den monopolisten, hvis han har to delmarkeder, og så vet han at marginalkostnaden er det samme i delmarked 1 og 2, men så er priselastigheten E1 forskjellig fra priselastigheten E2. Segment E1 har en annen priselastighet enn segment 2. Da vet dere at en monopolist som maksimerer profitten, han setter prisen lik P1 minus marginalkost delt på P1 er lik minus 1 over prislastigheten i delsegment 1. Alle transportøkonomer kan den formelen. På venstre siden, prosentvis avvik fra marginalkostnadsprising er lik minus 1 over prislastigheten. Alle husker jo det, at hvis priselastigheten da er veldig høy, da har du lite markedsmakt, og da blir høyresiden nesten null, og da blir venstresiden null, og prisen settes like marginalkost. Jo lavere priselastigheten er i tallverdi, jo høyere er høyresiden, og jo høyere er avvik fra marginalkostnadsprisen. Så i de to segmentene, hvis jeg oppgir, ikke sant? Jeg har en monopolist. Marginalkostnaden er 20. Priselastigheten i det ene segmentet er minus 0,3. Prissegmenten i det andre segmentet er minus 0,6. Finn da de prisene hvor du prisdifferensierer som gir aktøren maksimal profitt. Da bare setter du inn i formelen P1 minus 20 over P1 er lik 1 over 0,3. Så regner du. Så setter du inn P2 minus 20 over P3 er lik 1 over 0,6. Og så regner du. Da finner dere at fordi priselastigheten tallverdi er lavest i segment 1, så blir prisen høyest der.
Sånn at delsegment 1 med 0,3 gir høyere pris enn delsegment 2 med priselasthet 0,6. Da tar vi pause. Uh-huh.